Nå jeg akkurat ferdig med å spille inn videoene til et nettkurs som kommer snart. Det heter «Presenter som en proff med PowerPoint». Og dette kurset det har jeg laget fordi jeg har sett så utrolig mange dyktige mennesker som holder innlegg. De har stor faglig innsikt og et viktig budskap, men så får vi ikke med oss det viktigste fordi de har dårlig PowerPoint på veggen bak seg. Så folk de blir sittende og ser på telefonene sine i stedet for å følge med på den som snakker. Så hvis du ønsker at folk skal kikke opp fra telefonene og se på deg og få med seg det du ønsker å formidle, så kommer du til å få stort utbytte av dette kurset. Der får du enkle verktøy som hjelper deg til å ta gode valg når du forbereder og når du fremfører et viktig budskap. Så følg linken som ligger under denne videoen, så skal jeg fortelle mer.